Det var bara droppen i. Jävligt folk. Oj, oj, oj! Det var damer som hoppade från taket, vad fan? What? Det var damer som bara hoppade från taket. Vad för något? 8000. Har du brukt så mycket pengar? Du har gjort 27 000. Jag brukte det på ammo. Exakt, hvis du står bak... Hallå, stå bak meg. Nei, sånn da. Exakt, bra. Går liksom sånn. Å, herregud. Ok. Ok, hvor er det? Rett her. Så, nok til den sikkert. Det var der. Jævlig dårlig balanse på den. Vent litt. Assist er sikkert min. Nei, ikke bare politi nå. Ikke bare politi nå. Vi er rett ved siden av. Hallo. Hva er det bare ingenting? Nei, for faen. Jeg måtte sprenge nå. Åh, der, åh, der, åh, der skytter han, der skytter han. Åh, han tok det! Se politiet? Ja, politiet skal jeg ta. Der, ja. Her borte, se politiet her borte. Det er svart, du der. Oi, oi, oi. Se politiet, se politiet her. Oh my god. Så galt. Son of a bitch. Se på her. Help. Åh, herregud. Kill that punk. Oi! Down. Oi, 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 noen andre. Oi, faen, det var duell, det var duell. Nei! Det var ikke meningen, det var ikke meningen, jeg sverger, det var ikke meningen. Det var ikke meningen! Så da, fy. Nei, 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 det er ikke meningen. Åh, fy faen! Åh, fy. Er det S? Før faen! Nei! Oi! Nei! Åh, fy faen! Åh, på bygningen! Åh, på det teamet! Så skjønt! Det er flere agenter! Jim, kom an, sett opp inn. Sett opp inn nå! Vent da, jeg har lyst til å synge oss. Åh, så skjønt! Det er så mange biler! Åh! Kjøp oss og spring! Hva er det du? Jeg tenkte å brenne henne, nei. Han er bare spøtt. Jeg er tydeligst inn. Hopp inn i tunnelen og spreng dritten ut av han. Hvordan vil vi ikke døde den? Ti! Vito satana, perkele! Hva er det du gjør? Nå kjører du verre enn meg, ass. Nei, faen, er vi støkk? Ja, ok, vi kommer. Skru på hovering mode, og så flyr du utenfor dette dritte. Hva, var ikke hover? Nei! Skru på hovering mode! Det er bare hover, da. Nei! Å, nei. Jeg tok på hover mode. Hva er det? Hva som skjer her, spenn? Nei, faen, ligger vi her. Faen! Trykk det faen med feil. Hva faen med å begynne med Morse Mutual og hele faen med dritt? Nei, faen, så faller jeg faen med ned. Ikke, å fy faen, så dødde han. Jeg stand up. Nei, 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 hva skjedde det her da? Åh, åh, åh. Åh, jeg er her! Remi! Fy faen. Hover mode da! Hover mode! Der. This is the dumb way it works. Come on, dude. Son, what? You chill, it's a demon. So go come, Musa, man. Okay, I buy prison buffet. Nei. Sånn. Begynne å klatre, begynne å klatre, begynne å klatre! Jeg også skal klatre. Klatre da, for helvete! Rundt. Det er full det hele kampen. Klar. Kom og spreng det! Du det gjør! OI! What? What? Hæ? Hva skjedde det der da? Faen! Få liksom lørte sekunder. Hæ? Lørte ikke. Jeg gjorde ikke noe!
stolen med. Ok, nå er vi faen meg rolig her. Hver sin tur. Ikke spring, ok? Bare gå. Faen! Hva er det for klipp? Sånn og grønt, 360! Nei! Nei, yeah! Endelig noe kom på, det var dette av nå. Åh! Det var dette for å komme. Du, Remy? Ja. Du står saying this is to reset your loyalty.